I dag det lansering av hukommelsesstimulerende terapi for personer med demens i Norge. I Danmark har de allerede vært i gang en stund. Anette Johannesen forteller om deres erfaringer. Det en terapiform som veldig gjennomprøvet og som brukes i riktig mange lande. Vi nettopp i gang med å prøve det i Danmark. Og det består i at stimulere og utfordre hjernen, kan man si, og den sosiale aktivitet for mennesker med demens. Man møtes i små grupper og snakker og griner og får gang i sanseapparat og tenkning og skal gjerne også få nye ideer. Og hva deres erfaringer fra Danmark i bruk av denne behandlingen? Det blitt veldig populært. Vi kun så smått i gang. Og de som prøver det sier at det helt fantastisk å se hvordan mennesker med demens de lever opp, de får energi og de begynner å snakke mer. Så når man ser mennesker sitte til de her gruppemøter, så snakker de og griner og har det godt, hjertevarmt og godt sammen. Så det et godt tilbud til mennesker som ellers tenker der ikke noe å gjøre og det blir bare værre og værre. Men her har vi faktisk mulighet for å hjelpe og det dokumentert at det virker. Ikke kun det virker på livskvalitet som blir bedre, men også på bedre kognisjon og man får også bedre språk. Så man kommer i gang med å snakke igjen. Jeg kan varmt anbefale det, og de danske helsearbeidere de finner det sådan en god struktur, og det en god hjelp til å lave en times konsentreret stund, hvor man virkelig hjelper mennesker med demens. Og metoden velbeskrevet i en manual, så man får god hjelp til å starte det opp.